på bil. Og hvor er Christensen, min sønn? Der er han! Vi leder! En ny ledelse! Det må det være! Late! I love it! I love it! Og nå kommer det en ny igjen. Hun eller han får gå, så nesten i dag gjorde 50 på soltoppen. Er det galt, galt hun? Skal han trekke ned blant sin? Nei, han kommer inn. Den er god på siden, så. Nydelige greier. Er det bendik, høygen? Hva tenker vi om Bootsmoke? Bootsmoke er faen meg det skitt, ass! Skjønner du? Sa at Bootsmoke var skitt? Beskitt! Drammen flikken, skjønner du? Sorry, da. Du har ikke lært det av noen, har du det? Nei, takk. Enda med cash. Oh!
give him the cash, bro. Oh, good ball to send, man. Så nå den nesten helt borte. Var det? Litt til. Faen meg sjukt. Æsj, var det inni navlen? Det navlo, bror. Det går bra. Vi må treffe på spotten bare. Sånn. Jeg har det, bror. Jeg holder den.